Takk, president. Om vel et år så har vi et nytt valg, et kommunevalg. Og valgnatten så kommer eksperter til å intervjue hverandre om hvorfor valgdeltagelsen var så lav, og hvorfor det ikke var så lett å få folk til å stille på liste. Så blir det kanskje satt ned et utvalg som skal se på det, og så leier departementet inn PR-eksperter som ved neste anledning skal sørge for at velgerne blir minnet om hvor viktig det er at de stemmer. Denne saken vi har i dag, kommuneproposisjonen, er faktisk en sak som i mange sammenhenger kommer til å avgjøre om folk synes det er riktig å bruke fritiden sin på å delta i det lokale demokratiet. Det er her vi legger rammene for om det er meningsfylt å snakke om et lokalt selvstyre. Og jeg kan ikke se at proposisjonen gir noe særlig håndsrekning til det lokale selvstyret. Det gir ikke handlingsrom for rasjonell og formålseffektiv drift, herr president. Noen gleder seg over, og jeg er blant dem, som sier at det er en riktig utvikling når antallet øremerkede tilskudd går ned, men det hjelper jo ikke hvis de såkalte frie midler verbalt bindes opp av løfter som er gitt av rikspolitikere, og som hver eneste dag utmyntes i nye statlige standarder, retningslinjer, forskrifter og pålegg. Og den mest effektive måten å underminere det lokale selvstyret på er å vedta lover som gir tredjemann, altså publikum, rettslig krav på å få ytelser på tvers av enhver prioritering som måtte ha funnet sted lokalt. Det betyr selvfølgelig ikke at man ikke har sympati for de tjenestene som disse rettighetene gir, men det støter sammen med altså rett og slett det kommunale selvstyret. Statsråden omtalte proposisjonen som blant annet slik: vi prioriterer lokal velferd. Det hadde altså da, etter mine forestillinger, vært enda bedre om det vært lokalt kommunestyre som kunne si at de hadde prioritert lokalt velferd. Det er nemlig slik at hvis man vil innvirke på en kommune, så er det naturlig at man da engasjerer seg lokalt og lar seg innvelge i det lokale kommunestyret. Det kan også være et år hvor at det kan være riktig å prioritere andre oppgaver enn omsorgssiden. Det kan være at man skal løse noen klimaproblemer, investere i et fjernvarmeanlegg for å bidra til å gjøre kommunen CO2-nøytral. Og dessuten så vet vi jo at kommunene er jo ikke de som setter velferdsoppgavene nederst når de først blir gitt anledning til å prioritere. Kommunepolitikere treffer befolkningen i øyenhøyde, og velferd er et viktig anliggende. Så jeg mener at regjeringen kunne også vært mye mer dristig i å gå foran og endre spillereglene slik at vi kunne gjeninnføre et lokalt selvstyre. Det er noe tafatt og passivt over regjeringens holdning til kommunesektoren. Det er som man har stivnet i synet på at man kan gjøre det bedre, eller særlig annerledes enn i dag. Fortsatt så bindes det opp alt for mange ressurser i administrativt dobbeltbehandling. Vi har en fylkeskommune som aldri har fungert demokratisk, som aldri satt seg i publikums bevissthet som et reelt politisk nivå. Og vi har alt for mange kommuner som hver på sitt nes driver dobbeltbehandling og dobbeltadministrasjon hvor de kunne tjent på å slå seg sammen. Og vi har til og med en tilskuddsordning som gjør at uhensiktsmessige enheter faktisk har en oppfordring til å fortsette uendret. Vi ser også at det regjeringen gjør når det gjelder skatteinntekter, underbygger det samme. Man er nesten fristet til å tro at man ønsker å få ikke bare befolkningen på klientlisten, men også kommunene. Man er heller ikke offensiv når det gjelder sykefravær i det offentlige. Den diskusjonen vi hadde på ettervinteren om sykefravær er jo forduftet etter at regjeringen ikke engang turte å følge rådene fra sitt eget ekspertutvalg. Og fortsatt er det mange ressurser som bindes opp i kommunene til at mellom hver 12. og hver 13. arbeidsdag i kommunen går tapt. Det vi nå trenger, det er en oppgavereform, en klarere fordeling mellom statlig ansvar og kommunalt ansvar, slik at borgerne i en kommune vet hvem de skal holde ansvarlig, og hvilke politikere de skal velge eller ikke gjenvelge.